seniorseier. For Hokksund idrettslag da, som har fått en ny mann i toppen her. Vi husker jo Holte-gutta. Nyras ut igjen. Oi, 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 hva det går på de første 10 meterne på Sondre Turvold Fossen. Det er en start som svenskene også skal få slite med utover vinteren. Jeg tenkte på Emil Jønsson og Co. Så han har jo en utrolig sånn spesiell startstilling da, som skal spenne oss med noe som etterligner han utover vinteren. Snikker Finn Ågen Krog seg inn foran Brandstad, tar andreplassen inn mot denne vanskelige svingen nå. Jeg tror at det er samme roen i feltet her. De er vel tjent med det alle. Disiplinert. Øystein Pettersen langt bak. Andre tur å poste helt i den posisjonen han ønsker her. Det er mye større fight bak. Brandstad må stenge Eisenhower. Han setter seg litt da, rundt sånne svinger og blir litt uryddig going innimellom på flere. Øystein Pettersen prøver å snike seg rundt Adrian Juel. Lykkes vel med det, faktisk. Det er ikke noe dårlig taktikk Sondre har i teten her. Det er den sikreste måten å ta seg fram på. Så stor respekt for disse gutta, Sondre Turvold Fossli. Han har trent med dem på samling, vet hva de er gode for. Han har vært suveren på rulleski da, i flere gateløp lenge. Sondre har en enorm maksfart inne på rulleski. Utfordringen for han blir fra bunnen her og opp. Da kan han angripes. Ja, det kommer jo flere der. Ikke minst Brandstad og utholdenheten til Krog er ingen ulempe å ha. Spennende å se om Sondre faktisk kjører full gass herfra og helt opp. Det har han ikke gjort i noen andre hits. Han gjør vel det her. Han trøkker bra i dobbeldansen. Ja, og de sliter med å følge, men Finn Hågen Krog virker sprekk. Han gjør det. Brandstad i litt seire tak. Kommer sigende også han med Øystein Pettersen på bakskinnet. Det blir gående fort. Her går Krog ut akkurat i tide for å stoppe Brandstads forskjøring. Ja, det er smart for sin del, men Sondre har fortsatt grep på ham der. Og han klarer å skyte fart mot toppen der. Det gjør vel ingen andre. Ja, han har krefter igjen. Blir hard å slå på oppløpet, men Finn Hågen Krog har en mulighet, og Brandstad kommer. Ja, særlig partiet det går på nå, går det han virkelig da å skaffe en luke hvis flere går seg stive i selve bakken. Han har en unik mulighet. Kommer rundt svingen her, så vil det være delvis medvind, litt sidevind. Det er tøft i motvind akkurat her, og så skyter han fart inn i den siste svingen. Turvold Fossli, Krog, Brandstad eller Pettersen kommer til å vinne her. Ja, inn på oppløpet. Jeg tror ingen kan stoppe Sondre Turvold Fossli. Han treffer bra i skiven også på selve oppløpet. Finn Hågen Krog prøver seg, men han kommer da ikke fram til første års senior fra Hokksund. Pass deg! Ja, jublet han for dyren her da. Han vinner. Sondre Turvold Fossli føler seg sikker på det selv. Han kikket til høyre for seg, men Krog kom på venstre siden. Ja, luring Karen Flata.